Jeg vet ikke helt hvor interessen for programmering kom fra, men jeg har alltid vært veldig glad i teknologier fra jeg var liten. Jeg heter Ine, og jeg jobber i Beauvais som utvikler. Jeg var alltid veldig glad i ting. Jeg ville alltid ha den nyeste telefonen, de nyeste duppedingsene. Jeg hadde min egen blogg, var inne og lekte litt i HTML for å få den til å se ut sånn som jeg ville. Det var vel kanskje der det startet. Ja, mens jeg gikk på universitetet i Stavanger, så kom Beauvais innom og hilste på oss. Så jeg fikk et veldig godt innblikk i hva Beauvais sto for da. Da var jeg veldig gira. Så jeg begynte i januar. Da hadde jeg hatt hele julen og nyttår på å glede meg. Var klar for å gjøre noe. Når jeg begynte, så hadde de allerede funnet en plass til meg. Så jeg hadde et team å gå til. Det første prosjekt var et webprosjekt. Det gikk på Episar, hvor man lager et content management system for en kunde. Basically at vi lager en nettside og lar de kunne endre innholdet selv. I Beauvais er det veldig god kultur på jobben. Det er veldig bra fellesskap, veldig kjekke folk. Man kan være seg selv.